Hvordan vil du ha den festa? Jeg ble jo nødt til å klippe meg da, vet, for at jeg ikke skulle ha mer hår enn noen av disse andre her, for ellers så blir det bare bråk. Men skal du begynne med å på, eller skal vi kle av det? Eller skal vi fortelle hva det er for noe? For jeg har jo i lause bide også. Hvis Petter hadde hatt den jakka på seg, stått inni der, og så Petter hadde en jakka på seg. Ja, just det du har. Ja, men hvis du hadde hatt opp på det, og så klager du på at du var jækla varm denne her. Ja, så kan du strippe den jakka ned til tre del, i stedet for å gjøre det mot deg. Sånn og sånn og sånn. Nei, fy, denne jakka var varm, altså. Jeg kan ikke ha den på meg. Jeg kjøper sånne jakkefølger med... Den følger med en avklederske. Ja. Du står her, og så tar du og filmer Torbjørn som henter en jakke ut av kassa. Og så sveiper du over sånn at du får med noe av dette. Det er jo ferdig trykt tøy for TT og kjøleservice og så videre. Du er ikke redd for at jeg laver en egen film om rodekoppen? Laver en egen film om alt det som man ikke skulle filme? Ja, det kan være. Men hvis du hadde kunnet klart liksom bare at plagget går ut av kassa, og så sveiper du over så du får med disse hyllene, og så går han inn og så trykker han en sånn, det tror jeg kunne vært bra. Skal vi finne på noe mer å si da?